Hello, dette Nick, og før jeg starter denne anmeldelsen av Funcoms nye Open World Survival-spill, som satt i universet til, hva kan du se det, Conan the Barbarian, så må jeg bare først få fram hvor glad jeg blir når et såpass stort spill, for det ganske stort, klarer å komme seg ut av Early Access. Så det, ja, klep. Og da kan vi endelig sette i gang med å anmelde Conan Exiles. I Conan Exiles så styrer du en over gjennomsnittlig uheldig person som har blitt kastet ut av hjemlandet sitt. Akkurat som alle de andre spillerne før deg, så har du gjort et eller annet så ille at den eneste straffen som passet for deg var å bli sendt til The Exiled Lands for å dø. Jeg hadde blant annet gjort forferdelige ting til den fjerde veggen da, så jeg kan forstå hvorfor de sendte meg dit. Men en dag, etter Gud vet hvor lang tid, så dukker selveste Conan opp, og han gir deg en helt ny sjanse, her i The Exiled Lands. Akkurat som spill som Rust og Ark, så hovedmålet ditt her i The Exiled Lands å overleve. Så hvis du har spilt noen andre survival-spill før du hopper inn i Conan Exiles, så vet du allerede nå hvordan de første timene kommer til å se ut. Du starter først veldig enkelt med å samle et par kvister, samle et par steiner, og så begynner du å lage utstyr som gir deg muligheten til å skaffe noe bedre da, enn kvister og steiner. Så lager du kanskje noen enkle våpen som du kan forsvare deg med, og etter et par minutter så har du sannsynligvis funnet noe å spise, og ja, kanskje du til og med har bygd et lite hus også. Men når du er ferdig med de første timene, altså etter at du har samlet en del ting, drept noen greier, skaffet noen klær, noen våpen, laget et lite fint hus, så har du mest sannsynligvis lyst til å utforske The Exiled Lands, og det er da Conan Exiles begynner å skille seg ut. I de fleste survival-spill så pleier kartet du spiller på å være ganske stort, og det er også veldig vanlig at du ikke kan velge selv hvor du har lyst til å starte den. Så hvis vi level-up-spiller for eksempel Rushed, så kan det ta litt tid før vi finner hverandre, ikke sant? For plutselig så starter jeg her, og Svensen der og Carl her, men så starter Rune langt oppi her, og hvem vet hva Frida, Lars og Bjørn holder på med, men de er jo helt her borte. Men i Conan Exiles så fungerer ting litt annerledes. Her starter alle sammen i ørkenen, som befinner seg helt på bunnen av kartet. Og hvis det første målet i spillet er å overleve, så er det ikke helt feil å si at det andre målet er å dra nordover. For når du drar nordover, så finner du mye bedre ressurser, men du finner også mye sterkere fiender. Og da har vi allerede kommet frem til det jeg liker best med Conan Exiles, og det er at etter at jeg forlot ørkenen, så var ikke det her lenger, da var ikke det her lenger Rust eller Ark. Det var mer Terraria, og en dash World of Warcraft. Dette her var ikke lenger bare en lekeplass hvor spillerne vimser rundt og slåss om områder og ressurser. Nei, dette her var en ordentlig verden som du kunne utforske, og det var glorious. Ikke bare var det ørken, sump, Norge og Mordor, men du kan også oppdage dungeons. Du kan finne bosser som gir deg dritbra loot hvis du klarer å ta dem. Og akkurat som Zelda Breath of the Wild, faktisk, så kan du klatre nesten hver eneste overflate. Så hvis du ser bortifra alt det som har lyst til å spise spilleren, så var det ikke noe problem å reise fra A til Å i The Exiled Lands. Og så har det gått en stund, etter at du har samlet en del, lagd en del, sett en del og drept en del, så vil karakteren din ha gått opp i level. Og da passer det fint å snakke om progresjonssystemet til Conan Exiles.
Nesten alt du gjør i The Exiled Lands gir deg experience points, og når du til slutt har gått opp i level, så får du poeng som du kan bruke på å oppgradere ferdigheter, som hvor mye du tåler, hvor mye du kan bære, hvor hardt du slår, og etc. Men når karakteren din har gått opp i level, så får du også det som jeg har valgt å kalle for research-poeng, og disse bruker du på rett og slett lære nye ting, som å lage bedre våpen, klær, kanskje et hus som ikke er laget av sand. Her er det veldig mye å velge mellom, så hvis du for eksempel spiller med en venn da, så kan det være lurt hvis en fokuserer på våpen-research, mens en annen fokuserer på mat, rustning, eller kanskje basebygging, altså I don't know. Og mens vi er inne på det med venner... Jeg skal så klart innrømme at det er mer gøy å utforske The Exiled Lands med noen andre, men jeg koste meg fortsatt veldig mye med alene også. For du kan spille Conan Exiles både alene og sammen med andre spillere, men hvis du hater å bli drept av andre spillere, eller bare hater alt som har å gjøre med PvP, så kan du også spille Conan Exiles i PvE. Og da trenger du bare å tenke på alt det andre som kan drepe deg i The Exiled Lands. Men det er et par ting som drar Conan Exiles litt ned, og det er det tekniske, og spillet sitt endgame. På PC så kjørte spillet nesten helt feilfritt, men på konsol derimot så har Conan Exiles litt problemer med FPS. Det er heldigvis ikke i nærheten så ille som det var den første dagen, men det kunne fortsatt vært bedre. Det er også et par steder som trenger litt mer polish, som for eksempel AI-en til fiender og hit detection. Og så har vi spillet sitt endgame, som jeg liker veldig godt, men det eneste problemet jeg har med det er hvor mye grinding du må gjennom for å lage noen av tingene. Altså jo, hvis du skal ha det beste som spillet har å by på, så skal det ta litt tid. Det skal det. Men det er en del duppeditter som er så unødvendig kronglete å lage. La oss nå si at jeg er i Conan Exiles, og jeg har veldig lyst til å lage en rull dopapir. Det første jeg tenker er at, ok, da trenger jeg kanskje litt papir, ikke sant? Og litt papp, kanskje, til den der rullgreia her. Men nei da, i Conan Exiles så trenger jeg nok papir til å tørke minst 200 rumper. Jeg trenger mye, og da mener jeg mye mer papp enn det som befinner seg i den der rullen. Jeg trenger et par andre ting for å i det hele tatt få den her rund. Og hvis du ser veldig nøye etter, så kan du se at ikke bare har det papiret her et eget mønster, men da også Lambi-logoen på seg. Noe som da sannsynligvis betyr at jeg må drepe, og deretter flå Lambi. Og det er sånn, jeg har jo ikke lyst til det, skjønner jeg. Så hvis Conan Exiles sitt endgame kunne vært litt mindre grindete, så hadde det vært supert. Nå har jeg brukt over 50 timer på å utforske The Exiled Lands, men jeg er absolutt ikke ferdig der. Det er fortsatt områder, dungeons og bosser som jeg enda ikke har oppdaget. Og det kommer nok til å ta en god stund før jeg klarer å skaffe alt av det beste utstyret. For Conan Exiles, det er svært. Og selv om det har noen problemer med grinding og det tekniske, så har jeg kost meg veldig mye med det. Så jeg velger å gi Conan Exiles en 8 av 10. Nå hvis jeg var nødt til å overleve i The Exiled Lands, så hadde jeg nok ikke greid det alene. Jeg tror ikke det, altså. Og derfor så hadde jeg tatt med en av våre stilige Patreon-backere. Jeg hadde tatt med Alexander Strum. Så tusen takk, Alexander Strum. Og på forhånd så sier jeg unnskyld, for vi kommer til å dø en del.